3, 2, 1. Ugleunge. Så i dag så skal vi snakke om juleskins. Jeg skal vise dere noen av de skinsa som kommer ut i desember, som ikke har kommet ut ennå. Og jeg vil at dere skal kommentere hvilket skin som er deres favoritt som kommer ut i itemshoppen som er juleskin. Og for dere som ikke vet hvordan man sjekker hvilket skin som kommer ut i fremtiden, og som kommer veldig snart, gå inn på gullitull.no. Det er det ultimate stedet for dere som spiller masse Fortnite og vil vite masse informasjon. Alright, så vi får bare lute her, så vi ser. Jeg må bare fokusere, jeg vet ikke hva folk som lander her, jeg må være litt forsiktig. Vi har perfekt start i hvert fall, vi har attack, vi har AR, vi har shield. Ingen grunn til bekymring, folkens. Og jeg driver og jobber med å få tak i... gull, fordi det er lurt for dere nå som spiller. Farm gull, spar det, for det kommer nye exotic våpen igjen i Fortnite veldig snart. Og da får du kjøpt ut med en gang når det kommer ut, så ikke sløs det, spar det, og kos dere med det. Hun er der, Jeg tror ikke hun har sett meg. Oi, stakkars. Stakkars deg. Det der var mye damage. Altså, den der svei, altså. Charge rett inn i trynet på han. Holy! Se måten han har bygd på. Dette er jo komplisert. Det er han gjorde det med vilje. Han vet at jeg ikke... Oh my gosh, dude! Den der svei, ass. Han der gjorde mega gigantisk damage. Hallo? Let's go, dudes! Stakkars fyr har fylt drivstoff til bilen. Det var veldig hyggelig, ass. Han fylte opp hele greia. Ok, han er der. Nei! Nei! Er det mulig? Fy søren! Han hadde flaks. Å, herlighet, hvordan kunne det her skje? Oh my goodness. Alright, så vi bare slakta en mancake. Vet du hva? Det er ikke akseptabelt, altså. Det er bare helt krise, liksom. Vet du hva? Vi er klare for å klikke. Altså, får vi til elimination, så aktiverer vi robot-emoten til Alexa. Det er mange som snakker om det, og det er mange som spør meg. Lloyd, kan du lage video på Alexa og emoten? Jeg bare, ok, greit. Da gjør vi det nå. Sammen med den videoen her. La oss lande. La oss få hvertfall 5 eliminations den runden her. Det hadde vært veldig koselig. Alright, hva er det nedi her? AK, nå var det søppel ut der, ass. Så jeg begynner miniskild, eller? Dette jeg gjør det, for moroskyld, så gjør jeg det. Hvis det er noe deilig her da, kom igjen. Og så får vi sniper, epic sniper, let's go, boys. Ok, nå skjer det her. Nå er det bare løpe, folkens, for da har Lloyd sniper, dere vet hva som skjer da. Snakkes, uglunge. Hva er det du mener, liksom? Kom igjen da, ikke gjør det! Hei, bro! Det var uhøflig, ass! Altså, det der var faktisk ganske uhøflig. Bro, greit. Nå bruker vi seriøst robotdansen til Alexa her. Ikke deilig. Ok, det er en linje her, ja. Er den ikke ute enda? Snakkes. Bare å legge seg. Ar her, deilig. Jeg mener i hvert fall at det her kan gå veldig, veldig bra. Hvis vi får inn en snipe nå, det, jeg mener, og der er den. Han gjemmer seg der. Hæ, hvor er han nå? Folk blir borte! Ok, de driver og fighter. De driver og fighter der borte. Jeg ser den. Han kommer langt ut da. Han blir der. Her er det hyggelig. Jeg skal prøve å snipe. I by the elimination da. Så var det en bak meg også. Hva er det han drev med liksom? Han prøvde å snipe meg. Nå er det mye bra lut her altså. Det her er jo helt sinnssykt. Hvor er han? Hva er han driver med? Synssykt! Ok, det kommer en til. Det er noe som skjer her. Å, herlighet! Snakkes, orgelunge. Hvor mange er der? Åja, 5 eliminations, ja. Hæ? Gøy. Ok, det var ganske moro da. Gullbarer da. Let's go! Jeg elsker gullbarer, folkens. Jeg farmer det, liksom. Kommenter nedenfor hvor mye gullbarer dere har. Jeg så at noen hadde sånn 10 000. Jeg bare, er det mulig å få så mye gullbarer i Fortnite? Shhh. Enda mer gullbarer. Jeg er rik. Altså... Jeg er seriøst rik. Let's go. Å nei, jeg burde egentlig bruke medkit, jeg. Det hadde jeg helt glemt, faktisk. Jeg gjemmer meg her, jeg. Hallo? Gjem deg? What? Jeg er rik? Oh my. What? Ok, deilig. Nå må jo bare være gira, folkens, så går det da bra. Ok, det er ikke flere, vet du hva? Det betyr da at vi kan fighte disse botsa. De gjør faktisk det. Sist prøve å snipe. 100. Jeg tror ikke de klarer å se meg her, liksom. Ja, de er blind. Altså, han er blind. Han klarer ikke å treffe meg her, han. Her, hvor mye tåler han? Det der er det sjukeste jeg har sett, faktisk. At jeg gjorde 330 damage på han, og der var jeg ikke. I alle dager. Jeg må faktisk headshotte det for å gjøre bra damage på dem. Men jeg må ha gullbarene deres. Jeg må rane de folka der. Jeg må rane de gutta. 110. Jeg skal ha headshotte der. Oi! Hva er det du driver med, kompis? Der, ja. Ok, gutta boys, kos dere. Headshot, snakkes. 275. Ok, det gjør ganske beast damage, ass. Snakkes. Vi har masse ammo, vi kan bare leke oss. Hæ? Så gikk den gjennom kroppen, ass. Hæ? Ok, deilig. Holy, ok, greit. La meg rane de gutta der, de har masse gullbarer. Hei! Altså, de tåler litt mye, ass, synes jeg. Jeg synes de er litt for sterke. Altså, disse botsa er farlige, altså. Det ser ut som det er slurp truck der borte også. Vet du hva jeg trenger det? Eller det er sikkert at det er glitch, man ser alltid trøkket der. Og så er det ikke der. Jeg blir beta, liksom. Hæ? Se hva? Hva er den lyden, liksom? Og hva er det her? Start Bounty. Cool! Han er ved Pleasant Park. Må jeg tilbake til Pleasant Park for å ta han duden? Come on, da. Bro! Er dette slurp? Yes! Dette er deilig. Dette er faktisk veldig deilig. Ok, vi skal tilbake igjen. Vi skal fighte han duden. Bounty-duden vår er oppå her, Pleasant Park. Kjører fort som fyr. Han er gæren. Kompis. Der er det bilen! Kjør! Kom da! Eller er det han? Jo, det er han! Oh my god, det trøkket her er slow. Går han fortere? Hallo? Og så går jeg tom for bensin. Ultimat krise. Hvor er han? Dette er ganske sjukt, ass. At jeg ikke klarer å finne ut av hvor han er nå. What? Han tok i bilen og kjørte. Og nå er han borte. Ok, ok. Greit. Han har vest i playerdroppen, kanskje. Nei. What? Åh, han er creep, ass. Han er creep, han gjemmer seg i busken. Garantert inn i busken. Men det går bra. Åh. Boys! Eller skal jeg ta... Nei, jeg tar det. Impulsion er chill, faktisk. Hvor er han? Hvor er taxisjåføren, bro? What? Han bare slakta. Han bare slakta! Oh my god, dude. Greit. Vi tar og farmer de palletsene som er der oppe. Jeg tror jeg har tid til det. Ja, ja, ja. Veldig god tid. Det er 2 minutter, pass. Jeg trenger mats, altså jeg har ikke nok mats til endgame engang. Man trenger i hvert fall 1000, ass, i hvert fall, for du vet at det blir mye cranking, liksom. Når du kommer til endgame, så begynner folk å bli helt gærne, liksom. Men heldigvis har vi sniper, og det pleier også å være sniper-battle i endgame, føler jeg. Litt AR-ammo, så får vi komme oss inn. Enda en bounty her borte, lurer på meg som tar det, ass. Jo flere vi gjør, jo mer gull får vi, men jeg er litt redd for at jeg kan bli slakta, ass, når jeg tar og snakker med den botten. Det har skjedd meg så mange ganger at det er en camper her inne. Halla, ai, 2 sek. Vent. Er det mulig? Det er akkurat det jeg sa. Akkurat det jeg sa. Hvor ble jeg snipet egentlig? Hvor er den kødden som snipet meg? Uglunge. Han fikk meg til å bruke... Han fikk meg til å miste shield, ass. Gjøk. Ok, da er det bots der borte. Jeg gikk å ta det, tror jeg. Ok, greit. Yes, slurp truck. Altså, deilig. Altså, nå regner det lut på meg. Jeg er heldig, ass. Legit heldig, folkens, da jeg så en dude der borte. Deilig. Vi tar bilen bort litt. Eller trøkk. Lastebilporter! Hvor er du? What? Hallo? Kødd? Har han dragesniperen, eller? Hva er det lyden? Jeg tror det er dragesniperen, eller? Ha søren med dragesniperen. Ha dragesniperen. Woohoo! Oh shit, dude. Hvor er den? Så bommer vi der, krise. De er weak, ass, de gutta der borte. Hva han gjør? Herlighet. Å, herlighet. Hvordan er det mulig? Fært en fighter, da. Yikes. Ja, ikke mye match, ass. Gud av meg. Herlighet, det er ikke mye match. Å nei, jeg kan bli snipet. Det er så farlig. Farlig, boys. Shit, jeg trenger match. Yikes, dude. Hvordan skal man gjøre det? 4 stykker igjen, liksom. Oh shit, ass. Det er det mest intense match enn noen gang har kjørt, ass. Folk er helt intense gærne. Jeg gjemmer, ass. Langt, langt vekk herfra, ass. Oh my gosh, jeg er ikke mye match heller. Der er så farlig, liksom. Å, faen meg. Ok, hvordan gjør vi det? Det er 4 stykker igjen. Folk er svette. Folk liker å svette, skjønner jeg. Ja, vi tar den siste her. Lett. Yes. Å, yes. Så farlig, ass. Jeg bare farmer med alt som er her nå. Alt jeg kan på en måte få nå, må jeg bare ta. Her er så sinnssykt farlig. Jeg har aldri hatt så lite match i endgame. Hva er dette? Shit, ass. Prøv å farme med alt jeg kan i hvert fall. Der er den du der nede. Ok, det er 3 stykker igjen, 3 stykker igjen. Jeg vet hvor de er. Oh shit, ass, hvordan skal jeg gjøre det her? Ok, nå må vi tenke her, ass. Ok, det er en igjen. Det er en dude igjen. Hvor er du, kompis? Oh shit, ass. Hvordan er det mulig, folkens? Herlighet da. Go, folkens, vi begynner gamet. Fy fader, altså. Holy, det mest intense gamet jeg noen gang har gjort. Og vet du hva, folkens, velkommen til sesong 5. Herlighet, det var sjukt, ass. Uansett, ha en fin dag videre. Og ikke glem å bruke koden til Gullitull i itemshoppen. Du kan glemme å sjekke ut siden gullitull.no. Vet du hva, god stemning. Ha det.